hva den mannen får til, sier han. Ja, bare tenk hva han kunne utrette da, hvis han var politiker. Ja. Jeg vil si en liten ting om det der med narkotikum. Fordi nå har jo hans statsadvokat Lars Frønsdal gått ut og sagt at han vil legalisere narkotika. Og der det sikkert mange som tenker sånn, ja, lurt Lars, lurt! Men ok, jeg, ikke for å skryte, men for å si det sånn, jeg har jo vært litt borte i dette her med narkotika. Da jeg var liten så gikk jeg på amfetamin. Fordi mora mi trodde jeg var hyperaktiv. Men det var jeg jo ikke. Det resulterte jo i at jeg tok førsteklassepensum på 2 dager. Og så har jeg brukt hasj. Ja, ja. Brukt og brukt. På en studentfest i 82 så var jeg passiv hasjrøyker. Så... På grunnlag av dette da, så har jeg et syn på narkotika, som kanskje ikke er så veldig populært i dag. Jeg hadde det kjempegøy. Jeg beklager! Men altså, ok, det er klart at det er kjempefarlig. Veldig farlig med narkotika. Men selv om det selvfølgelig er en besnærende tanke å gi amfetamin til førsteklassingene. Jeg mener, jeg sånn som for eksempel, tenk ferdig med pensum på 2 dager nå, så man skal begynne med 6-årsskole, så ville jo staten spart en masse penger. Men jeg må si at jeg blir litt irritert på han Lars Frønsdal. Fordi han sier at man skal legalisere for eksempel hasjrøking, og så er det akkurat blitt forbudt å røyke sigaretter. Er ikke det litt urettferdig? Skal man få sånn ikke-hasjbord på hasjrøkebord på restauranter og sånn? For egentlig, så er jeg litt på høyde med han Frønsdal likevel. Man skal ikke straffe brukerne. Og det er akkurat som med sigaretter. Nå driver man å straffe brukerne, man skal ikke straffe dem. Man skal straffe bakmennene, langerne og pusherne og sånn. Av sigaretter. Narvesen for eksempel skal man straffe. Ja, eller bakmennene. Andresen for eksempel i tiden man står bak. Norges svar på Pablo Escobar.